Jeg heter Mari Melilott. Nå skal jeg vise hvordan du kan lappe klærne dine. Her har jeg en bukse som har fått hull på kneet. For å komme til her, så starter jeg med å sprette opp sidesømmen. Jeg drar sømmen ut for å se hvor trådene er. Når åpningen er stor nok, starter jeg med å måle hullet. Her er det viktig at man også får med de tynne områdene over og under hullet, for her vil det fortsette å slite senere. Jeg starter med å stryke fast et limstoff på innsiden av buksa for å forsterke hullet og sørge for at ikke noen av de løse trådene kommer inn i buksa. Når den er strøket på, måler jeg hvor stor lappen utenpå skal være, så bruker jeg en bit fra en annen gammel bukse, og så markerer jeg opp hvor lang den må være. Hun som skal ha denne buksa ville veldig gjerne ha et hjerte her. Når jeg har klippet ut lappen, legger jeg den oppå buksa og setter nåler langs kanten av lappen på utsiden av buksa. Et lite tips er å bruke en limpenn for å feste lappen til buksa før man skal begynne å sy, så er man helt sikker på at alt ligger i ro. Nå har jeg tredd symaskinen med tråd som passer til fargen på stoffet. Jeg begynner med å sy fast lappen med en rett søm rundt kanten langs hele. Pass på at det kun er buksa og lappen som er med inn i maskinen, og ikke resten av buksebeinet som er på undersiden her. Nå som lappen sitter fast med rett søm, så skal jeg sy en tett sikksakk rundt hele kanten for å lukke de trådene inne og for at det skal bli en solid lapp som sitter godt. Da tar jeg på litt bredde på sikksakken og litt korte sting sånn at den blir tett bortover langs hele her. Så setter jeg den helt ut i kanten på lappen. Pass på å ikke strekke stoffet mens du syr denne sikksakken, fordi da vil resultatet bli et litt sånn bulkete område der man har sydd. Prøv å heller mate stoffet inn i maskinen. Når lappen er sydd på, så gjelder det å vrenge buksa og så sy igjen åpningen du har spretta. Nå er buksa vrengt, og jeg skal sy igjen denne åpningen. Da er det viktig at jeg begynner et lite stykke før hullet, sånn at jeg får en overlapp på den gamle sømmen og den nye. Og samme her når jeg avslutter, så syr jeg litt videre og rygger her borte.